Eier, du gonger vi en gudlmerk her? Ja. Hva heter gudlmerk her? Jeg har vunnet en kapping i fotbollet. Vi går igjen. Vi Linon HPE. Og du finner jeg til mest her? Ja. Så føles det? Deilig. Og da var det bål ute. Det var jeg stelt. Vi får feire det. Ja. Det var godt. Ja.